Velkommen til Åpen skole på Sja. Jeg heter Jones og er elevrådsleder her på skolen. Men først og fremst er jeg elev ved studiespes på VG3. Her på Sja har vi 1200 elever og flere hundre ansatte. Så det er en stor skole fullt av engasjement, liv og talenter i vekst. Hallo. Hei sånn. Hva heter du? Kristian. Hyggelig. Hyggelig, hyggelig. Hvilken linje går du? Jeg går på media på Charlottenhund. Hvordan er det? Du, det er helt utrolig. Samholdet. Jeg bare kjenner på fellesskapet og alt. Det er bare helt fortreffelig. Uansett om du skal søke studie eller yrkesfag, så håper jeg at du søker Sja. Hvor skal jeg se igjen? I kamera, eller? Nei. Hvorfor valgte dere å søke til igjen? Skal jeg starte? Ja, ok. Jeg har vært å søke på IM fordi det så ut som et veldig morsomt fag. Og jeg kunne ikke tenkt meg å gå studiespesialiserende. Jeg søkte IM fordi jeg er både interessert i foto og tar mye bilder for fritida og data. Grunnen til at jeg har vært IM var fordi at jeg ikke visste helt hva jeg skulle gå. Men jeg visste at jeg ville gå yrkesfag, og da var det IM som hørtes artigast ut da. Ja, jeg søkte IM fordi det var eneste linja som jeg følte hadde tingene jeg var interessert i da. Og så var det at det er yrkesfaglig, så kommer jeg ut i lærling og tidlig ut i arbeid. Vi har jo hatt mye prosjekter på IM i år. Vi har jo tatt mye bilder og hatt app-utvikling. Vi har laget film, som jeg synes var veldig artig. Ja, jeg også synes at det var veldig artig å jobbe med den filmen. Man fikk lære veldig mye om hva slags arbeid som gikk inn i, og hvor viktig pre-production var. Nå så hele den prosessen med planlegging og filming og redigering. Hvordan er det på en måte alle arbeidsoppgavene?
og hvor lang tid det tar å sette opp en liten film. Jeg synes nettsideutvikling har vært veldig kult. Det morsomste prosjektet vi har hatt i år på IM, synes jeg er spilldesign og lager slett et spill helt fra bunnen av. Og jeg fikk også lært mye om sounddesign og hvordan man gjør det i spill, som jeg synes er veldig interessant da. Vi fikk også skrive historie og lage leveler, og det var veldig mye design og grafisk arbeid som gikk inn i det. Det man burde vite før man søker på IM er at man må jo ha, så det kan være lurt å ha en liten interesse innenfor data eller film, foto, medieproduksjon. Lik å kunne skape nye ting og lære seg nye ting også spesielt. Det å kunne jobbe selvstendig og være kreativ. Man må være tålmodig. Ting tar tid. Jeg tror at hvis man skal begynne på IM så er det viktig å ha tålmodighet og motivasjon til å legge ned litt arbeid i de prosjektene vi gjør. Jeg bor på hybel, og jeg kjente jo ingen når jeg kom hit, men det var veldig lett å komme inn i klassen og få seg venner. Det er veldig godt miljø og samhold i hele klassen, egentlig. Og så har vi også tilgang til masse kamera, og et TV-studio, lydstudio, og masse redigeringsrom, forskjellige Mac'er. Du har labben, som vi kaller det da. Det er selve klasserommet vårt, og så har vi et fellesareal der vi har sofa, TV. Altså, SHA er en fin skole å gå på. Lærerne er grei, og elevene er like grei, skulle du si. Lærerne følger opp med deg, hvis det er noe du trenger hjelp med, så er de der for å hjelpe deg. Og bare på skolen, men dukker du ikke opp på skolen i dag, så følger de opp. Følger de opp deg, da. Ja, det virker som læreren bryr seg. Det er ganske greit å ha litt mindre klasser. For da føler du at du blir sett og får hjelp hvis du sitter fast med noe, da. Jeg har lyst til å bli bilmekaniker, så derfor ble jeg på TIP på VG1 på Charlottenlund videregående skole. Selv om jeg har lyst til å bli bilmekaniker, så må vi også lære oss å sveise. Og i tillegg så er det mange jenter som går her på TIP. Hei, jeg heter Ingrid Lise Høvrhus. Jeg er rådgiver og spesialpedagog ved teknologi- og industrifag. Jeg har også en yrkesfaglig bakgrunn. Jeg gikk maskin- og mekaniske fag på 80-tallet. På maritim fag så har du motormannsfaget og matrosfaget. Det leder jo igjen da til henholdsvis eventuelt navigatør eller maskinist. Jeg
teoretisk, og så går vi og setter ut i praksis her ute i verset. Så det er en fin variasjon da, begge deler? Det er en veldig god variasjon. Okay. Det er en 50-50 løsning, cirka, med teori og praksis. Hvor lenge har du vært lærer her på Charlottenburg? Jeg har vært siden august. Jeg seiler til vanlig, egentlig, som skipsfører. Men vi er vikar, jeg har også kollegaene mine her, vi er vikar nå. Ja. Og vi stortrives. Så bra. Jeg heter Fredrik, og jeg går nå VG2 maritime fag. Det er målet om å bli styrmann på skip. Da må jeg først gå på lærlingplass som matros, og så på fagbrev. Så kommer jeg inn som, på fagskole som styrmann. Erik Lunde. Jeg da lærer på VG2 industriteknologi. I fagene våre, som bortimot 30 fag, så det skrikende behov ut i industrien etter faglærte folk. Her jobber vi med CNC, vi jobber med sveising, alle tradisjonelle industrifagene er i New York. Så masse muligheter for jobb, spennende, utviklende, og muligheten for å gå videre til skolen. Jeg visste ikke hva jeg ville bli, så jeg valgte TIP VG1, fordi det er veldig mange muligheter, og man er sikret jobb i fremtiden. Veldig fornøyd med valget ditt. Best jeg har gjort.
Hei, vi er lærere ved FBI på Charlottenlund videregående skole i frisør, blomster, interiør og eksponeringsdesign. Jeg er Lisbeth Sommerbakk. Og jeg heter Elin. Hos oss så lærer du design og visuelle uttrykk, videreutvikling av kreative ferdigheter, utvikling og utførelse av ulike teknikker og uttrykk, om stilhistorie og trender, og om kommunikasjon og kundebehandling. Du bør være kreativ og estetisk anlagt, interessert i å jobbe med hendene, interessert i visuelle uttrykksformer, nøyaktighet og utholdende. Og de to bildene her viser en oppgave som elevene jobber med komplementærfarger, som de synes var veldig spennende. Du kan bli blomsterdekoratør, frisør, interiørkonsulent, utstillings- eller profileringsdesigner, maskør og parykkmaker. Og her er det også bilder av og to elever ved, som er veldig fin. Arbeidssteder, det er jo blomsterforretning eller blomsterverksted, frisørsalong eller teater, reklame, design og mediebyrå, eller starte egen bedrift. Og her har vi også to elevarbeidbilder av perspektivtegninger som de har laget. Ja, her viser vi utdanningsløpet da, hvordan det er. Og første året på FBI, så går du videre på et VG2-løp på det faget du vil. Eller så er det noen som du kan gå direkte ut i bedrift. Og du da ender opp med en kompetanse som fagbrev eller svennebrev. Så her er det mange muligheter. Denne ligger inn på vilbli.no. Så dette er faktaopplysninger. Ja, elevene har jo fellesfag. 336 timer med fellesfag. Det vil si 5 timer engelsk i uka, og 2 timer kroppsøving i uka, og 3 timer matematikk i uka, og 2 timer naturfag. Så er det programfagtimene som er 477 timer. Og der er det kommunikasjon, kunde og arbeidsliv, ene faget som er 197 timer. Og så er det produktutvikling og produksjon, de har 280 timer av det. Og så er det yrkesfaglig fordypning, det er det 168 timer, som også er noen av timene er i bedrift. Ja, dere går jo på FBI VG1. Hvordan er det å gå FBI? Det er ganske interessant. Vi lærer mye forskjellig løpet av utdagen. Vi er helt ofte på med ett prosjekt en uke, og så bytter vi liksom litt etterpå. Akkurat nå så har vi egen på i dag, og etterpå så skal vi øve til World Skills, som er en konkurranse i HD-utsetning. Hva gjør du nå da? Akkurat nå så har jeg lært å sette inn en unikolor med klassisk innsetning, som vi lærte oss tidlig. Så vi lærer mye første uka også. Så bra. Og dere, linje her er noe du vil anbefale? Ja, det er det. Det gjør skolehverdagen mer interessant. Noe å se frem til. Mer enn bare teori på en måte. Hei og velkommen til Håndverk, design og produktutvikling. HDP er et skapende og praktisk fag. Og vi skal selvfølgelig bidra til å utdanne håndverksutøvere med nysgjerrighet, kreativitet, skaperglede som bidrar til mestring til å utvikle identitet og selvtillit. Vi skal selvfølgelig også skape et godt miljø som støtter og legger til rette for faglig og sosial læring. HDP leder til 41 ulike tradisjonelle håndverksyrker.
Her lærer du håndverksteknikker om ulike materialer, om bærekraft og design og produktutvikling, bruk av skisser og produksjonstegninger, håndverk og kulturhistorie. Du bør være interessert i å arbeide med hendene, og du bør være interessert i å forme og lage gjenstander. Det er kanskje det viktigste av alt at du bør være nøyaktig og utholdende. Du kan bli urmaker, gull- eller sølvsmed, kjole- og draktsyer, kostymesyer eller bunadstilvirker, møbelsnekker, treskjærer, orgelbygger, keramikker, skomaker eller smed. Så her har du faktisk 41 yrker å strekke deg til. Ulike arbeidssteder er som regel store og små design- og håndverksbedrifter, systuer, teater eller opera, eller start din egen bedrift. Videre utdanning fra VG1 HDP, så kan du søke deg inn på VG2 søm- og tekstilhåndverk, og videre derfra så kan du gå ut i lære med fagbrev eller ta svennebrev, eller VG3 påbygning til generell studiekompetanse. Programfagene skal gi deg en forståelse for arbeidsprosesser fra idé til ferdig produkt. Her skal du designe og utvikle egne produkter. Du skal arbeide etter arbeidstegning og mønster og oppskrift, og du skal også gjenskape og reprodusere håndverksprodukter. Her får du jobbe med materialer, teknikker, verktøy og maskiner opp mot ulike interesseområder. Så programfagene vi har i HDP er produktutvikling og skapende prosesser som er 5 timer i uka, materialer og teknikker som har 12 timer i uka, og yrkesfaglig fordypning som er 6 timer i uka. Elevene har jobbet i faget produktutvikling og skapende prosesser med et leket uttrykk i et samarbeid med Isak Kultursenter, hvor vi har hatt en utstilling med fantasiskulpturer. Her viser vi en liten video om visualisering. Det handler om stegvise prosessene, utforming av produkter fra ID til ferdig produkt, der sluttresultatet egentlig ikke er det viktigste, men frem til det. Mange flotte blindkonturer. Kjerneelementet håndverk og materialer, det handler om å bruke håndverksteknikker og ulike materialer. Det innebærer å lage produkter på verksted for hånd og ved hjelp av maskin og verktøy i harde og mjuke plastiske materialer. Så her har elevene jobbet med materialet leire og laget flotte fat og smykker med fokus på struktur, tekstur, form og farge. Elevene har også jobbet med blokktrykk og graffiti-maling, hvor de har designet og laget sin egen PC-mappe. Så har vi kjerneelementet kulturarv og nyskapning. Det handler om forståelse for egen og andres kultur og stil og tradisjoner. Så handler det videre om hvordan kulturarv kan inspirere til nyskapning og videreføre til eget håndverk. Her har elevene jobbet med Halloween og juleverksted. Og i yrkesfaglig fordypning så har elevene jobbet med miljø og bærekraft. Noen elever har vært ute i bedrift som gullsmed, møbelsnekker eller urmaker. Og så har noen andre fordypet seg i tekstil og skapet et miljøvennlig produktbærenett. Da ønsker jeg velkommen til oss på HDP. Følg oss gjerne på Facebook og Instagram for å få et lite innblikk hvordan skolehverdagen vår er.
Hei, mitt navn er Valde, og jeg går VG1 salg, service og reiseliv på SHA. Det valget har jeg ikke angret på, og nå vil jeg fortelle dere om litt av det vi gjør på dette programfaget. Har du lyst til å jobbe med service innen salgsfaget, i reiselivet, på kontor eller som vekter, og du liker min menneske, ja da er salg, service og reiseliv noe for deg. Her er litt av det vi gjør. Vi driver med bedriftsbesøk, har praksis, driver med prosjektarbeid, gruppearbeid, klasseromsundervisning, uteoppdrag og samarbeid med næringslivet. Her ser du et bilde fra besøket vi hadde i Trondheim Spektrum, der temaet var helse, miljø og sikkerhet. Vi bruker legestudenter for å lære oss førstehjelp, og vi som er ekstra interessert i sikkerhetsfaget er vektere på hjemmekampene til eliteserielaget til Kolstad. Vi lærer også å selge både tjenester og produkt, og her er vi i salg- og reiselivsrommet vårt. Vi har mange engasjerte og flinke lærere. Og her ser du et bilde fra hurtigruteturen til Kristiansund som vi hadde i høst, og vi håper å få reist mer etter pandemien. Elever som vil kan være vektere og vertskap når RBK herrer og damer spiller sine hjemmekamper. Og dette er et prosjekt i sikkerhetsfaget, der jobber vi med forberedelser til en fiktiv stor fotballkamp. Vi er både i kontrollrommet for å følge med på kamera, bruke samband, lære hvordan vi skal kommunisere med politiet, og gå runder på stadion der vi kan møte på ukjente markører og folk som har brutt seg inn på tribunen. På VG1 har vi praksis ca. en dag i uka, og på VG2 seks uker i løpet av skoleåret. Her ser du en av elevene som jobber på Rema. Du kan også velge å jobbe i en hotellresepsjon. Kontor- og administrasjonsfaget har også mange ulike plasser du kan ha praksisen din. Og har du lyst til å jobbe med sikkerhet, tilbyr Securitas, Forsvaret, St. Olavs, Avaren og noen flere praksis- og læreplasser. Velg salg, service og reiseliv på SHA. Du kommer ikke til å angre. Takk for meg, og lykke til med utdanningsvalget ditt. Ta gjerne kontakt på chatten eller med skolen om du ønsker mer informasjon. Mitt navn er Julie, og jeg er lærer her på Charlottenlund. Jeg skal nå fortelle deg litt mer om hvilke muligheter du har om du velger å gå studiespesialisering her på Charlottenlund videregående. Og velger du studiespesialisering, så har du ikke et yrke når du går ut etter 3 år, men du har alle muligheter åpne for videre studier på universitet og høyskoler.
Det som skiller studiespesialisering fra de andre studieforberedende linjene, som media, kommunikasjon, kunst, design og arkitektur, idrett og musikk, dans og drama, er at vi tilbyr spesiell studiekompetanse. Og spesiell studiekompetanse, det trenger du for å komme inn på en del studier, som for eksempel medisin, arkitekt eller ingeniørutdanning. Det betyr ikke at studiespesialisering er den eneste veien til spesiell studiekompetanse, men man kan kanskje si at det er den enkleste veien. Og som du ser på bildet her, består studiespesialisering både av fellesfag og programfag. Fellesfagene er markert i gult, og du kjenner dem sikkert igjen fra ungdomsskolen. Og de fagene skal alle som går studieforberedende ha. Programfagene, det er fag du skal fordype deg i, og som du velger selv. Og som du ser i 2. og 3. klasse, får du velge halvparten av timene dine selv. Og det som er så fint her på Charlottenlund, som er en så stor skole, er at du har så mange fag å velge mellom. Og her ser du hvilke fag du kan velge mellom. Og nå skal jeg ikke si noe mer om dem, jeg skal bare vise dem fram, for i utgangspunktet så velger du ikke programfag før på VG2. Men det som er litt spesielt med Charlottenlund, kanskje fra en del andre skoler, er at vi ikke har låst programfagene i ulike pakker, men du står fritt til å velge hvilke fag du ønsker selv. Men du vil få god informasjon om hva de ulike fagene inneholder, og alt annet du må lure på, i god tid før du skal velge hvilke fag du vil ha. Og det som jeg også synes er veldig stas med studiespesialisering her på Charlottenlund, det er at du kan velge deg et programfag allerede på VG1. Da tar du 5 timer mer i uka, men det betyr også at du kan ta et programfag mindre på VG2 eller VG3, og kanskje viktigere at du får muligheten til å bryte opp skolehverdagen med et litt annerledes og spennende fag. Og fagene du kan ta i 1. klasse, det er toppidrett. Her får du trene på hva det vil si å være en proff fotballspiller. Breddeidrett, her er du innom mange ulike idretter, og kanskje får du en ny favoritt. Og teknologi- og forskningslære, som er et veldig spennende fag, hvor du lærer mer om realfag, teknologi og forskning. Og så skal du jo fortsette med fremmedspråk. Og hvis du har fullført fremmedspråk på ungdomsskolen, så kan du fortsette med fransk 2, tysk 2 eller spansk 2. Hvis du ønsker å bytte fremmedspråk, så kan du bytte til fransk 1 eller russisk 1. Har du ikke fullført fremmedspråk på ungdomsskolen, så velger du spansk 1, bygger på med spansk 2 og er ferdig etter VG3. Og som den presentasjonen her viser, så er jo Charlottenlund en ny og moderne skole, med flotte klasserom og bra utstyr. Og det er jo et godt utgangspunkt for å skape et godt og trygt læringsmiljø. Og vi er også en universitetsskole som i samarbeid med NTNU arbeider med å forme fremtidens skole. Det betyr at vi hver dag arbeider med å sikre at elevene får så god opplæring som mulig gjennom varierte undervisningsmetoder og ulike prosjekter. Og noen eksempler på prosjekter vi har jobbet med ser du her. Og det var det jeg skulle si om studiespesialisering. Jeg håper jeg har fått vise frem litt av det flotte tilbudet vi har her på Charlottenlund videregående. Og jeg håper jeg ser det her neste år. Har du noen spørsmål, så bruk gjerne chatten nå underveis, eller ta kontakt med en av rådgiverne på skolen. Tusen takk for at du hørte på. Takk for meg. Hallo! Kjem opp et annet sted. Reverse move. Det er egentlig ikke en plante, eller det er en isbit, eller istapp. Jeg har hørt på å lage en skål, inspirert av en sås. Og her er stryken. Altså her er liksom skålen da, som skal bli toppen.
Hvem er vi, ja? Vi er tre klasser, ett på hvert trinn. Jeg heter Rune, og er en del av et team på 4-5 lærere som turnerer rundt på trinnene, hvor vi har tegneverksted og groverksted som vi bruker en masse. I tillegg så drar vi på besøk til byen, og vi drar ut av byen på ekskursjoner og workshops. Du starter med 10 timer KDA-fag, og så øker du på med 5 timer ekstra hvert år. Vil du vite mer om dette, er vilbli.no et bra sted. Vi begynner aldri tidligere enn 8:15, og slutter aldri senere enn 4:10. Ofte så er KDA-fagene lagt i bolka, så da rekker vi jo å få jobba godt med prosjektene. Vi jobber veldig praktisk, så vi prøver å legge opp til perioder hvor vi holder på med ett tema. Deler av arbeidet løses som gruppe, mens andre oppgaver er rene individuelle øvelser, så det er lett å bli kjent med dem i klassen. Vi kan i en periode bare øve spesifikt på tegning, mens andre oppgaver er slik at man får en klar utfordring som vi skal løse kreativt og mer friere. Da. Noen ganger får vi oppdrag utenifra også. Vi jobber med form og uttrykk, men også med idé og innhold, smått og stort, 2D og 3D. Vi har mye vi skal lære, men mye av det er å eksperimentere og drive med utprøving, for dette er jo ikke noe fag som har noe fasit. Derfor er vi også opptatt av at vi skal bli gode på å se hvordan vi skal gjøre ting, men også gode på å se hva vi har gjort. Dette er jo et studieforberedende løp, det vil si at hos oss så får du generell studiekompetanse som du bruker til å søke på høyskoler og universitet. Hvis du vil begynne å studere for eksempel kunst, design eller arkitektur, så stiller du i tillegg med en stor fordel. Da. Du kan jo mye om dette fra før, og så i tillegg så er det mange som har opptaksprøver hvor de ser etter modenhet. Vi på KDA mener jo at vi driver på med noe som er både meningsfylt og nyttig, at vi er et godt sted å være som er preget av veldig ålreite elever, mange med samme interesse. Og så kan du tenke litt på det som står nederst her. Studiekompetansen får man jo flere steder. Men den variasjonen mellom teoretiske fag og kreative KDA-fag kan vise seg å være veldig velkommen i en travel hverdag. Det å jobbe med prosjekt på måten vi gjør, jobbe med kreativitet, det å formidle det du har kommet frem til, det er faktisk universal kunnskap. Kunnskap som du kan ta med deg inn i andre studier og jobbe også. Til slutt, besøk oss på Facebook og Instagram. Vi har lagt ut en masse arbeid som elevene har gjort, og her får du et mye bedre inntrykk av hva vi holder på med. Håper at vi ser deg til høsten. Oh!